Men jeg var bestemann, jeg hadde kjøpt en ny, og så jeg var jeg andre enn jeg. Hvor mange timer har du brukt til å polere den her nå? Nei, jeg har pusset den forrige uka, men ellers så er det jo pustet restaurert for 20 år siden, og så er det jo godt lagret, altså. Ja. Og drar noen damer med den her, eller? Ja, det var det, da. Jeg har i hvert fall kjørt en del brudepar. Ja, det vil jeg tro. Du, det var kjempefin bil. Tusen takk for at du tok den med hit. Det var gøy å se. Ja.